Hvordan var det å få på seg drakta igjen? Nei, det var utrolig deilig. Det er jo 8 måneder siden sist, så nei, jeg storkoser meg ut på banen i dag, ja. Ja, det så vi foran mål da. Det gikk ganske bra. Ja, det gikk det første perioden, eller første gangen. Nei, det var labert, synes jeg. Så, men andre gangen, nei, så gunner vi mer på, og så ble jeg plassert på kanten, men det funket det også. Ja, du hadde en stor sjanse her i første gangen. Ja, jeg hadde. Det var veldig dårlig av meg, så den skulle jeg stått til. Men gjorde opp for meg i andre gangen, da. Ja, for du kan vel unnskylde med at du var litt rusten, men i andre gangen, da fløyte jeg. Ja, første omgangen der, da var jeg litt sånn kom i gang. Lenge siden sist, så ble jeg litt mer varm i trøya i andre gangen der, så kjørte jeg bare på. Hvordan er planen din fremover nå? Når er du klar for å starte kampen? Nei, planen er sesongstart for 2. divisjon, som er 11. april mot Hønefoss. Så det er neste kampen, tror jeg. Og du er godt i rute nå, ser vi. Ja, det er det. Endelig.